Ja, vi skal prøve å få til det, men jeg tror det er overlettet til en yngre generasjon. Jeg tror han kanskje prøver å få til. Nei, nå driver vi og trener oss litt med modeller av maskiner. Vi driver jo med opplæring på store maskiner, og da er det litt ålreit å teste ut de små også, se hvordan det fungerer. Vi har det gøy! Det er alltid fra 4-5 år opp til 70 som har vært her og testet seg maskiner, så det er nok noe som interesserer noen i alle aldre, tror jeg, hvis man er interessert i maskiner.